I dag er det 11. oktober 2012. Og jeg sitter her på den store steinen i Spettestien i Ekebergskogen. Dere ser sjøen bak meg, og hvis vi svinger litt så ser dere også den flotte, nydelige, stille og rolige Spettestien som går gjennom den sentrale delen av Ekebergskogen. Her vil det bli, dersom Kristian Ringnes får som han ønsker, en opparbeidet sti med lyskastere, med strøm lagt. Her hvor det da er en ren natursti i dag. Her hvor jeg går for å finne roen. Og det gjør man virkelig her. Det er en skog. Man finner roen. Denne stien som skal legges opp, det skal såkalt være en skånsom sti. Men det de ikke har tenkt på, det er at vi har sånne ting som universell utforming, som krever at man skal kunne komme frem med rullestol. Før du vet ordet av det, så skal det være to rullestoler som skal kunne passere hverandre. To elektriske rullestoler. Da må det asfalteres, da må det sprenges borti her. Altså om et år eller to så er det en tofelts vei her for rullestoler. Det er statuer skal stå akkurat her sånn. Det er opplyst, det er dratt med elektrisitet. Det kjører vaktbiler på kvelden for å passe på disse statuene. Det går masse brautende amerikanere her og «Oh, so nice and so beautiful, this is so European». Altså, vi som bor i Oslo, vi trenger steder å ha natur. Man kan dra i marka, men det er en heldagsprosjekt. Nå er jeg en tur innom skogen, bare på vei til byen, på vei til jobb, henter energi, får litt sol. Det er fantastisk, det er ingen her. Altså, se, det er ingen her. Jeg sitter her helt alene og nyter denne plassen, og det har mange gjort før meg i dag. Det kommer flere til å gjøre etter meg i dag. Det blir brukt. Det blir brukt på en forsiktig, skånsom, zen-aktig måte. Og det er det de ønsker å endre på. Det er det de ønsker å kommersialisere. Det er det de ønsker å på en måte ta et slags eierskap til. Denne frie naturen, denne stillsomheten som man kan hente energi og nye krefter i. Men nå viser det seg at det går rykter om at akkurat denne Spettestien som er planlagt av å utarbeide, den skal skånes. Og det forteller meg at Kristian Ringnes og dette teamet, de skjønner hva de gjør feil. Når de velger å skåne denne stien, så skjønner de hva de gjør feil. Og da de gjør den riktige tingen når de skåner denne stien, men altså problemet gjelder jo hele Ekebergskogen. Så jeg tror Kristian Ringnes og dette teamet innerst inne vet hva som er det riktige å gjøre, og det er å nedskalere dette parkprosjektet, dette skulpturprosjektet, nedskalere det kraftig, særdeles kraftig, slik at denne skogen beholdes, og roen beholdes i denne skogen, og lage et prosjekt som er på en måte mer på den utarbeidede og opparbeidede siden med restauranten og så videre. Jeg er sikker på at Kristian Ringnes og kompani vet hva som er det riktige å gjøre, og jeg ber dem innstendig å gjøre det før de begynner å sprenge her, før de begynner å rulle ut asfalt, før denne asfalten utvides, før det legges elektrisitet, og vaktselskapene, kontrakt med vaktselskapet blir satt opp som skal kjøre rundt her 4-5 ganger hver natt med opplyste biler. Det er ikke den roen som dette stedet kan gi. Det er ikke den roen dette stedet er. Så jeg ber innstendig Kristian Ringnes om å gjøre det riktige.